Du ser i takvinduene. Der det sånn sånn rom som vi kunne leie og sånn, altså det noe salonger og kjøkken og sånn ordet dette vekk fra meg. En sånn velforening her oppe hadde. Det der alt har foregått. For at var en som satt og grein hjemme for at man skulle i barnehagen, og hvis han var syk og ikke kunne gå i barnehagen, så var han jo sint så han ikke fikk gå der, til at det ble akkurat det motsatte. Det var en hylskrek fordi at mamma var så dum og tok henne med til barnehagen. Og den kjenner jeg kommer opp igjen nå. Vi kan ikke være her så mye lenger, Ida. Vi må gå. Som du selv sa, mor fikk store traumer med å prate om dette. Hun ønsker at jeg nå skal fortelle det hun har på hjertet. Mor fikk god hjelp av barnevernet til å få kommunal barnehageplass i en privat barnehage etter gutten. Det er fordi mor måtte fullføre skolegang og komme seg i arbeid. Gutten slo seg fort til ro i barnehagen. Det var ofte gutten ikke ville hjem da mor skulle hente gutten. Av og til fikk gutten være til barnehagen stengte og ble hentet av eldre søsken. Om gutten ikke fikk lov å gå i barnehagen hver dag, selv da mor hadde fri, så ble det sinne og gråt. Gutten fant barnehagesekken og sto ved døra og sparket. Slik var hele det første året. Gutten begynner på sitt andre barnehageår. Da var det kommet noen nye ansatte der. Det gikk ikke lange stunder før gutten ikke ville til barnehagen. Du har grått, og nei, nei, nei. Så eldre søsken hette gutten tidligere, før mor var kommet hjem fra arbeid eller skole. Mor oppdaget stadig at gutten var sår i rumpa. Gutten ville ikke sitte på fanget. Gutten klarte nesten ikke å sitte på stolen ved for eksempel måltider. Han ble smurt med salver. Mor tok med gutten ofte til lege og legevakt. Hos legen klarte gutten å fortelle at de lekte doktor i barnehagen, og det var aua. Legen sa at mor måtte fortelle de ansatte i barnehagen at de måtte passe mer på at slik doktorlek ikke fant sted lenger. Likevel så fortsatte det med såre rumpe. Gutten kastet opp flere ganger i uka da han kom hjem. Noe mor i dag vet var sæd. Mor overhører en ettermiddag at barna i gata som forteller at mannen puttet tissen i rumpa mi. Da skjønte mor hva som foregikk og fikk fullstendig sjokk. Tenk om det var dette som foregikk med gutten hennes i barnehagen, hvor en skal være trygg for sine barn. På morgenen etter hentet mor alle sakene til gutten. Moren sa til barnehagepersonalet hva som mulig skjedde og hvorfor hun tok barna kutt ut fra barnehagen. Mor henvendte seg til barnehagekontoret og slipper betale oppsigelsestiden. Saken blir anmeldt ved hjelp av barnevernet. Mor er til avhør. Eldre søsken blir avhørt ved hjelp av en etat. Barnevernet stiller opp og tilbyr masse hjelp til gutten og eldre søsken. Mor takler ikke noe av tilbudene de kommer med. Mor blir syk. Hele verden raser sammen. Mor hadde hatt som mål at ingen av hennes barn skulle utsettes for traumer av noen art. Hun føler seg som en veldig mislykket mor fordi det gikk nesten 2 måneder før hun oppdaget hva som foregikk. Gutten forteller om hva som skjer i barnehagen til eldre søsken, som igjen forteller til mor. Det kommer flere og flere detaljer om hva som har foregått.
Gutten blir undersøkt av barnelege og prøver med samtale flere ganger. Gutten er taus for legen. Der sitter han på fanget og vil gjemme seg. Legen kunne bekrefte at det hadde vært inntrengning i endetarmen på grunn av skader, skråstrekk, rift. Noen venner støtter så godt de kan. Andre takla ikke hva gutten hadde havnet oppi og ble borte. Det ble en veldig vanskelig tid i mange måneder, faktisk år fremover. Hos politiet snakket de bare om en ny Bjørn-sak. Advokaten snakket bare om at det var normalt at eldre søsken utforsket mindre søsken seksuelt. Det gjorde mor helt kvalm og enda dårligere. Månedene går med stor hjelp fra barnevernet. Gutten får en ny barnehageplass i en annen kommune med bare kvinnelige ansatte. Gutten vil ikke i barnehagen. Gutten blir tvunget dit for å forstå at det ikke skjer i andre barnehager. Det barnehage endte med 3 korte dager i løpet av uka. Så etter hvert kommer skolestart. Da så mor en bedring. Gutten trivdes bedre, men hadde det veldig vanskelig. Det var menn ansatt der. Det går seg til etter hvert, og gutten ønsker å begynne på SFO, der de andre i klassen gikk. Gutten får prøve dette et par dager i uka, som etter hvert endte med full uke og lange dager på grunn av trivsel. Det mor og andre opplevde var ordet barnehage var vanskelig. Ordet hadde festet seg som noe veldig vondt for gutten. Skole og SFO var noe annet, selv om det dreide seg om nesten det samme. Mange barn sammen, og sammen voksne kvinner og menn. I mange år ville ikke gutten bade i basseng lenger, noe han var veldig glad i. I en fullstendig lang periode klarte ikke gutten å dusje hjemme uten truse, nesten 1 år. Vi var på kafé, og det kom flere menn. Så ble gutten redd, veldig redd, og ville hjem. Gutten gråt mye, var mye sint, slo og sparket ofte. Vil ikke sove i egen seng. Tillitsfulle, blide, kosungen. Han ble totalt forandret etter de 2 månedene. Gutten viste ofte redsel, var utrygg, ville nesten aldri sitte på fanget og kose mer. Gutten var redd for at andre skulle få vite hva som hadde skjedd med han. Har gutten blitt truet med eldre søsken, eller andre ting for ikke fortelle hva som foregikk i barnehagen? Vi kommer til å følge denne saken her videre. Vi kommer til å sende denne videoen til de som jobber i denne kommunen og har med denne mannen som fortsatt jobber i barnevernet. Og vi kommer til å forlange denne mannen fjernet. Hvis ikke mannen blir fjernet fra den stillingen han har og blir straffet for det som har skjedd, så kommer vi til å oute hvem denne mannen er, så vi kan beskytte samfunnet. Hvis ikke, ja, det offentlige klarer å beskytte barna våre for sånne overgripere, så må vi selv ta våres egen affære. Takk for at du så på. Hei så lenge.